같은 뱀냐 마왕이 지와와 뱀냐. God morgen. Herregud, jeg ser så el i hagen. Nå klokka 09.29, og jeg skal ta banen om cirka 45 minutter. Jeg merker at dette her ikke en god dag, men jeg håper at det forandrer seg. Jeg sykt trøtt, jeg har vondt i magen, jeg kjenner jeg har litt sånn småangst. Så jeg håper at det går over, for det gidder jeg ikke styre meg i dag, skjønner jeg. Vil ikke at kroppen min skal bestemme hvordan jeg skal ha det i dag. Jeg er helt ødelagt, fordi i dag så er det jo onsdag. På mandagskveld og natt til tirsdag så var jeg drakk. Så var jeg ikke, og det har smittet over litt til i dag. Som dere vet så er disse videoene her i samarbeid med Hendrix Hair, og de sponsorer denne behandlingen, og så videre og så videre. Dere vet jo det, men jeg er fremdeles pliktig til å si det i hver eneste video. Nå så tenkte jeg egentlig, jeg vet ikke om jeg skal først lage meg mat og så sminke meg, eller om jeg skal sminke meg og så har jeg liksom god tid på å spise mat. Lurer på om jeg skal gjøre det. Det var sånn, for en gangs skyld så liker jeg bare å ligge her og prate med dere. Jeg føler jeg har ikke gjort det på så lenge. Jeg liksom bare, hver gang jeg har vlogget, så har jeg bare begynt rett på det som skal skje, nesten. Men jeg har lyst til å bare si noe til dere først, og det er noe som kan hjelpe meg ganske mye. Ok, nå skal jeg sjekke akkurat antallet her. Nå har jeg 43.488 følgere, men hvis jeg går inn på en app som heter Studio, som jeg anbefaler egentlig alle YouTuber å ha, som har Apple. Jeg vet ikke om jeg kan prøve å gjøre det her. Å, herregud, hva noe stygg jeg er på hodet. Her står det seertid fra abonnenter uten abonnement. Det er 50-50, altså det vil si at det er 50% av de som ser på videoene mine som ikke har abonnert, fordi de kanskje er for unge til å ha YouTube-kanal, eller fordi de ikke vet hvordan de har laget en. Utifra den her da, sånn ish, så har jeg egentlig dobbelt så mange følgere, bare at de har ikke laget seg en YouTube-kanal, forstår dere hva jeg mener? Så det jeg egentlig bare ber dere om å gjøre til dere som ikke har en YouTube-kanal, har dere lyst til å lage en YouTube-kanal for så å følge meg? Det høres jævlig teit ut. Men jeg har bare lyst til å fortelle dere at det kan være en stor hjelp, da. Og det finnes også en bjelle under videoen min, som gjør at hvis du trykker på den bjella, så får du varsel når jeg legger ut en video. Men da tror jeg du er nødt til å ha en YouTube-kanal for å få varsel. Jeg er litt usikker, men jeg tror i hvert fall det. Så hvis dere har lyst til å lage en YouTube-kanal, abonnere på meg, og så trykke på den bjella, så hvis dere skriver i kommentarfeltet at dere har gjort det, så kan jeg gå inn og takke dere, for det hadde betydd mye. Thea skal i hvert fall hjelpe meg å filme i dag. Tusen takk til jeg snuppelup. Følg henne på Instagram. Fy faen, egentlig jævla rart liv jeg har. Sitter og snakker til fuckings kamera. Det får meg til å leve, liksom. Det får en fet jobb også, da. Jeg liksom aldri satt med det. Jeg bare tenkte over hva er det jeg gjør? Hva er det jeg lever av? Faen, det er rart, ass. Hadde jeg ikke vært en YouTuber, dere, så hadde jeg enten vært komiker, ellers hadde jeg vært en filosof. Tenk å leve på filosofere, da. Det hadde vært riktig. La oss stå opp! You can run free, I won't hold it against you. You do your thing, never wanted a future. Fuck if I knew how to put it romantic. Speaking my truth, there's no need to panic. No, let's not put a label on it. Let's keep it fun. We don't put a label on it, so we can run free. Yeah, I wanna be free like you. But you still won't keep on. Said you were fine, so for whatever reason. Sure we can chill, try and keep it platonic. Now you can tell if I'm really ironic.
No, let's not put a label on it. Let's keep it fun. We don't put a label on it, so we can run free. Yeah, I wanna be free like you. I'm a cool girl. I'm a cool girl. Eyes cold, I roll my eyes at you, boy. I'm a cool girl. I'm a cool girl. Eyes cold, I roll my eyes at you, boy. I'm a cool girl. Nå er jeg ferdig for dagen, og endelig så er det gøy å gå ut av frisørsalongen og se et skikkelig resultat. Ja, så det er gøy. Vi er jo enda ikke ferdige da, så det som skal nå er jo at hvis dere ser de veldig grå zonene her, sånn skal hele håret mitt bli. Og så skal vi liksom legge en mørkere farge i toppen, og så skal det bli lysere litt nederst her. Så jeg tror det går til å bli dritkult, og det liksom alle frisørene som var der bare, wow, så fresh farge, wow, og liksom alle farger, og jeg satt bare og gliste jo mer hun tørka håret mitt, og bare, ja, det så dere sikkert. Så nå, ja, vi skal i hvert fall, jeg og Thea her, vi skal i Bogstadveien, og det greia var at Sandra, altså frisøren min, hun sa, du må gå og følge henne forresten, hun har så mye kule bilder ute, men i hvert fall, hun sa det at når man farger håret, så må man på en måte forandre sminken litt. Så snakket hun om at foundationen min var litt gul. Og det har gått før, men nå så burde jeg bytte foundation, sa hun. Så jeg tenkte at jeg skulle stikke innom Kix og få noen til å hjelpe meg å finne en riktig foundation til håret mitt. Jeg merker nå at den der taupe-greia til bryna, men den passer bedre nå når jeg hadde fått fargen i håret. Jeg synes den var det grå, men den passer bedre nå. Men det er så typisk at det regner hver jævla gang jeg er hos frisøren. Men dere ser jo at det er fremdeles litt rødtoner igjen i håret mitt, men det må man jo bare regne med. Fordi, og bare den rødfargen, den sitter altså, ja. Så, yes, vi prøvde egentlig bare for gøy, fordi, altså det var ingen av frisørene som visste hvordan det her kom til å bli, vi bare prøvde for gøy, og så ble det liksom det resultatet her. Så yes, jeg vil også bare si kjapt nå at Junkyard-koden varer til den 15. oktober, så hvis du sitter der og har akkurat fått lønn, så får du 15% på den jakka her frem til 15. oktober. Men nå må jeg legge frem meg kamera, fordi jeg begynner å få et ganske vått kamera. Den kan du kjøpe meg. Ja. I want these ones. Det som er så digg nå, som jeg har liksom fått farget håret, så passer jeg alt, plutselig. Nå har vi også nettopp vært på Kix, fordi jeg trengte jo en ny foundation. Og så møtte jeg på Robin, the sweetest Robin, inn og følger han på Instagram. Så han hjalp meg, og så var det utsolgt for den foundation som vi til slutt fant ut at jeg burde ha. Men jeg har fått med et prøveeksemplar. Så skal han holde den av da, hvis jeg liker den, så det blir chill. Jeg vil ha den. Oh, hell yeah. Men den er ikke så varm da, nå blir det kaldt. Men jeg skal på byen, så tenker jeg meg ikke om hva som er kaldt og ikke. Du tar bare det som er fint. But I want this one. Og det er speilet, vet du. Nei. Jeg så for meg at den skulle være mer kul, men den var ikke det. Den var mer søt. Jeg vil i hvert fall gjøre den størrelse større. Men det er jo meg da. Jeg synes bombøker skal gå liksom til hoppen, og den mosa bombøker der. Den skal jeg prøve. Var den ikke kul? Den var faen rå, da. Hæ? Det er sånn jeg hater den, og jeg elsker den. Tror du? Ja. Fornøyd med den, vet du. Vet du? Nå er vi ferdige å spise, og jeg er så jævlig mett. Ja, du sprekker. Og det er en sånn greie, når jeg er mett, så begynner jeg å hikke. Kan du ikke? Ja. Så nå sitter vi og driver og prøver å finne film, grunnen til at jeg sitter med jakke inne, fordi jeg er jævlig kald. Men jeg driver og ser på bilder på Instagram. Dere driver og legger ut. Før og etter! Skulle jo gjerne tatt det bildet som jeg hadde knæst rødt hår, da. Så det er veldig gøy at dere liksom, ja, dere setter pris på fargen min og skritter den. Det er gøy da. Science fiction og fantasy. Nei. Vi kan se dokumentar om fritser.
Jeg liker å se dokumentarer, sånn fengsel og sånn, da. Men jeg kan ikke sitte her og slappe av med sjokolademelka mi og se en dokumentar. Du, det med fritsel er dritbra. Ja, men nei! En gang så var jeg på sånn Halloween-party. Da jeg gikk på skole med steinerfolk, da. Og da kledde jeg meg ut som han. Nei, det ikke det som rart. Kommer det noen barn her jeg kan lyske med meg? Så han som hadde festen, han hadde skilt. Han hadde skilt ned til kjelleren. Bare bildet av fritsel. Og i kjelleren så lå det madrasser. Nei, fy faen. Den dirty grandpa var den frisøren snakket om med Zac Efron 2 til høyre der. Kan vi ikke se den da? Men det er metamfetamin eller hva faen det var. Det kan være jævlig morsomt. Den har fått 5 stjerner da. Ikke det jeg tenker på. Men minner du finner noe annet som er jævlig kult? Det er det jeg er så glad med. Med Ole, det er sånn der... Vi kan sitte på rommet og jeg bare, skal vi se en film? Ok, kan vi se den der? Ok. Ser? Mens nå finner vi en film begge har lyst til å se, og så... Nei, vi tenker på det om vi ikke finner en bedre igjen. Der ja, nå skal vi finne Nelly en fin Tinder-date, tenker vi. Oh, this is my jam. Ja, finner Everybody. Du noen sjekkplasser? Hæ? Finner du noen sjekkplasser? Jeg finner ingen. Og så ser jeg da. Har du litt sjekk da? Nei. Man kan ha fin kropp selv om man ikke er sjekk. Se da. Nei! Ja, wowi, her så man jo mye. Åh, det regner. Selvfølgelig regner det. Nå så er klokka... 9 straks, og jeg går fra TA. Men som jeg også pleier å si i disse videoene her, så er det bare å stille meg spørsmål på Instagram, hvis dere lurer på det. Angående Hendrix da. Gjerne også si når dere bestiller time at dere fikk øya opp for Hendrix eller noe på grunn av meg eller noe. Jeg anbefaler dere i hvert fall veldig å gå til Sandra, fordi Sandra er, altså alle er jo flinke, det er jo ikke det. Men det er jo Sandra som har vært min frisør, og selvfølgelig anbefaler henne, for hun er jo sykt flink. Veldig flink til å se hva håret ditt passer, og så videre. Nå så skal jeg hjem, forberede litt videoer til i morgen, fordi jeg henger jævlig langt etter. Jeg hadde egentlig flere planer i morgen, men jeg er nødt til å... kansellere dem. Jeg skal en kjapp tur ut og møte Tina bare. Jeg skal handle bikini og shit, fordi Nordic Pro skal til Sverige i helgen, på sånn spa-ting. Så det gleder jeg meg veldig til, så jeg kommer til å vlogge hver dag derfra. Og så kan dere gjerne skrive i kommentarfeltet om dere vil ha de vloggene 3 dager på rad, eller om jeg skal ha en dag imellom. Det synes jeg er gøy å se engasjementet deres på det bildet jeg la ut på Insta i dag. Det er så mange som synes at håret mitt ble så fint, og så er det så gøy fordi det er enda ikke ferdig. Så jeg gleder meg veldig til håret mitt er ferdig, selv om jeg ikke har noe problem med å gå sånn her, eller sånn. Jeg skal tilbake igjen den 2. november, så det er faktisk ikke så veldig lenge til. Åh, halleis. Nå har jeg akkurat kommet inn døra, klokka er 9:30, og jeg må jobbe. Egentlig så er det her noe jeg skulle ha levert for lenge siden, men jeg har vært litt treng. Så jeg skal skrive en synopsis. For dere som ikke vet hva det er, så skal jeg gjøre et samarbeid. Det får dere vite senere. Og da må jeg skrive inn min idé til videoen, og så må jeg få en godkjennelse på det. Og min, det er det jeg ikke liker med samarbeid, at det tar så lang tid før man får godkjennelse. Og nei, du må fikse på det, og du må fikse på det, og det er ikke bra nok, og lalalala. Så, yes, det er det jeg skal gjøre nå, fordi folk maser på meg, det skjønner jeg. For jeg er jævlig treig, jeg er bare så flink til å utsette ting. Det er det her jeg ikke liker med at YouTube er en jobb. Det her er et merke som jeg bryr meg om, og som jeg bruker. Og som jeg gjerne vil anbefale, og som jeg vil teste ut som når de kommer ut med nye ting. Etcetera, etcetera, etcetera. Som dere ser også på kanalen min, så er det ganske lite samarbeidsvideoer egentlig. Fordi jeg gjør bare det jeg synes er gøy, og det jeg kan stå for. Trust me. Det kommer inn mye rart her. Så, som jeg sier nei til, liksom. Så bare sånn at dere vet det, at det som kommer ut av samarbeid er videoer som jeg står for, og som jeg vil lage.